Jeg bare skjøt inn et vindu med flammebil. Kan jeg gå litt lenger framover? Litt lenger framover. Hvor må jeg stikke ut? Igjen. Ta deg en sky. Nei, ta deg en lydduell. Kanskje jeg går litt lenger framover. Jeg gjorde han! Go! Åh, fuck! Du, jeg kom ikke ned engang. Du er nede nå. Ah. Fikk han nede. En er død.